alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro, og i dag det tid for augustfavoritter. Det bare fire favorittvideoer igjen i året. Hjelp! Ok, det året her går alt for fort. La oss bremse ned og nyte tiden. Jeg kan si det som jeg vil, det kommer ikke til å hjelpe. Men uansett, det august er over, Pia og jeg er for tiden på roadtrip, og ok, så filmer vi den her før vi drar, men jeg er ganske sikker på at vi koser oss. Men jeg tenkte i hvert fall at jeg skulle fortelle dere om augustfavorittene mine. Jeg skal ikke bare sitte her og bable om alt mulig annet. Den måneden her så har vi gått tilbake til å sminke oss litt og sånne ting, og det er litt morsomt, fordi at jeg har savnet det litt. Jeg gjorde ikke det i juli i det hele tatt. Det var ikke noen sånne spesielle ting som skjedde egentlig den måneden, så derfor så var det egentlig ikke noe vi gikk til. Men i den måneden her så har jeg sminket meg overraskende mye egentlig. Så jeg har fått noen beauty-favoritter igjen, og det er jeg litt glad for. Det første er MAC Paintpotten min. Det er en evig favoritt. Ser bare sånn ut. Bruker den som primer til øyneskyggen. Og den gjør helt seriøst at øyneskyggen min sitter mye bedre, og pluss at han gjør at at han jevner ut hudtonen på øyelokket, sånn at, for jeg har noen blodårer og sånn som syns, og det er ikke alltid like fint. Men den her jevner i hvert fall ut hudtonen på øyelokket. En annen ting er den øyenskyggen her. Det var det det var. Jeg kom ikke på det plutselig. Men det her er Maybelline Color Tattoo 24 Hours i Metallic Pomegranate. En utrolig fin vinrød farge. Pia og jeg lagde en sminkevideo med den her, hvor vi begge to brukte den. Jeg kan linke den under her. Vi la den ut på fredag. Så den er i hvert fall veldig, veldig fin. Og jeg digger de color tattooene, for hvis du vil ha mye farge, så kan du få det. Og hvis du har lite farge, så kan du få det. Så, toppers. Av mascara så har jeg brukt den her. Det er Yves Rocher Sexy Pulp Ultra Volume Mascara. Jeg digger den. Jeg har kjøpt meg en ny en, for den her er snart tom. Men det beste med den er egentlig kosten. For dere ser her, så er den veldig stor. Han har en veldig stor kost. Men det gjør ingenting, fordi at det gjør at han separerer vippene kjempebra og gir volym. Og nei, den her er utrolig bra, så to lag med den, så har du masse farge og sånn. Så har jeg forelsket meg på ny i Lorac Pro paletten min. Jeg bruker andre paletter, men jeg kommer alltid tilbake til den her. Jeg synes den er så utrolig bra. Fargene er så pigmenterte og fine, og det er et fint liksom sammensetning av forskjellige farger. Det er mye liksom nøytrale farger og sånne ting, men jeg digger den gullfargen. Det tror jeg er en av den jeg bruker mest i den paletten her. Og tydeligvis da champagnefargen, som jeg har treffet i bunn på. Men de er så fine, de fargene her. Og jeg gleder meg. Jeg har med meg på tur nå, så da får vi se da om det ikke blir litt ordnings. For jeg er helt ærlig, så vet jeg ikke hva det betyr. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa det. Men jeg har den i hvert fall med meg på tur. På leppene den måneden her, så har jeg brukt veldig mye de to her. Det heter så mye som, for jeg sjekket i butikken, fordi det står ikke noe sted på de to her. Men jeg sjekket etter dem, og sjekket om de fortsatt hadde det i butikken, og det hadde de. Og det er Max Factor Lipfinity. Og jeg har i fargen et eller annet. Kan det være 20 da? Eller noe? Ja, for å være helt ærlig så vet jeg ikke. Men det er i hvert fall en lys rosa farge. Du tar på den først, og så tar du på en sånn, det her er en sånn balm-ting, som du da tar på når du har tatt på leppefargen, som gjør at fargen holder lenger. Og jeg digger den fargen her. Jeg synes han er så utrolig søt. Søt. Altså, ja, det er ikke sånn knæsj rosa, så han er veldig søt. Så jeg digger de to her. Jeg brukte masse. Så vil jeg også snakke om den nye sjampoen som jeg begynte å bruke den måneden her. Den ser sånn ut. Det er XL Concept Volume Shampoo. Den her kjøpte jeg meg når jeg og Pia reiste med Stena Line i september i fjor. Den har stått inne i skapet mitt og samlet støv, rett og slett.
Men nå tok jeg den fram, for jeg trengte en ny sjampo, og så sto jeg liksom i dusjen, så jeg tenkte liksom at da gidder jeg ikke å løpe inn på rommet og finne noen av de andre jeg hadde. Så jeg bare tok tak i den her, og det er jeg veldig glad for at jeg gjorde. For det første, så føler jeg at han virkelig, virkelig gjør rent håret mitt. Jeg, altså, når håret mitt blir ordentlig rent, så blir det sånn ordentlig trått når det er vått. Og det blir etter den her. Pluss at den lukter veldig godt. Det er en deep cleansing shampoo, pluss at han gir litt volum. Og, altså, nei, den lukter så utrolig, utrolig godt, og den er veldig drøy, og flaska er, det er jo 400 ml, så det er en ganske stor flaske da. Så jeg har vært veldig fornøyd med den her. Litt synd, jeg vet ikke om man får tak i noen annen sted enn på Stenalarmbåten. Jeg har ikke sett den noen annen sted i hvert fall. Så da får vi eventuelt søke litt på nettet da, for å se om jeg finner ut av det, for at det kan hende at jeg har lyst til å kjøpe meg en sånn til når den her er tom. Av TV og film så har jeg oppdaget Matkanalen. Det er den kanalen som det har, og jeg har sett, vi har sett veldig mye på den når vi er hos han, fordi at både han og jeg er veldig glad i det å lage mat, og de har veldig mye bra program. Og jeg visste ikke at den kanalen fantes engang, jeg har alltid vært skikkelig misunnelig på USA som har liksom The Food Network og sånn. Og jeg visste ikke at Norge hadde noe alla lignende det, så jeg ble veldig glad når jeg fant Matkanalen, så den har vi sett mye på. Og så har jeg og det vært og sett på Jason Bourne, og den, jeg var veldig fornøyd med den, jeg synes den var dritbra. Jeg er veldig glad i Matt Damon, jeg synes han er en utrolig bra skuespiller, jeg har likt de andre Jason Bourne-filmene. Så jeg vil gjerne se den her, og jeg angrer absolutt ikke på at jeg så den, fordi den synes jeg er veldig, veldig fin. Liksom action, spenning, interessante karakterer, ja, egentlig full pakke. Av mat så må jeg bare nevne generelt maten til det egentlig. Altså han er jo en mesterkokk av en annen verden. Han er mye flinkere enn meg til å lage mat. Og han er veldig sånn, han bare slenger ting sammen, og så blir det liksom de flotteste måltidene noen gang. Men han har laget spesielt to ting som jeg synes har vært veldig godt, og det er begge to pastaretter. Han lagde en pasta carbonara, og så lagde han en annen pastarett med noen sånn kjøttsaus og sånn. Og det er så utrolig godt ut. Jeg kunne spist det hver dag. Musikk, der hører jeg på mye av det samme som jeg alltid hører på, men jeg har funnet to sanger den måneden her som jeg har virkelig, virkelig falt for. Og det første, den første er Treat You Better av Shawn Mendes. Og den andre er Closer av The Chainsmokers. Begge to er veldig, veldig fine, og litt sånn catchy sanger som du kan på en måte synge med til og danse litt samtidig og sånn. Og det liker jeg. Så over til litt sånn random ting. Det første jeg har lyst til å nevne er det armbåndet her. Det kjøpte Pia til oss forrige måned, og jeg hadde egentlig tenkt å nevne det forrige måneds favoritter. Men glemte det. Men jeg har brukt det denne måneden her, og derfor tenkte jeg da kan du heller få lov til å være med denne måneden. Det har hun kjøpt på Kremmerhuset, og jeg synes det er veldig fint. Det er svart og grått, litt sånn flettet armbånd. Så veldig fint. Så jeg har da lest Harry Potter and the Cursed Child, og oh my god. Jeg la ut en video, en sånn Norway Twins lesevideo om den boka. Jeg kan linke den under her. Altså, for Harry Potter-hjertet mitt, det betyr så mye at det kom en bok til. Og selv om det her er en sånn bok som er skrevet i en sånn manusform, så gjorde det meg ingenting. Jeg føk igjennom den på et par timer. Og så utrolig bra, og det som, altså, jeg hadde på følelsen at jeg satt og leste fanfiction når jeg satt og leste den, fordi plutselig så var det liksom sånn, det var så sånn som man ville, det var så, du fikk liksom fortsettelsen, du fikk høre litt hvordan det var hjemme, og hvordan disse ungene hadde det, og nei, det var bare så perfekt, og jeg har så lyst til å dra til London og se på det, den forestillingen. Jeg har sjekket litt på nett og sånn, og tydeligvis så er det ikke noen billetter ledig på denne siden av året, og teaterforestillingen varer jo i 5 timer, så det er sånn første delen, kanskje går du på formiddagen, og så må du tilbake igjen og se på siste delen, eller part 2, sånn på ettermiddagen en gang, fordi han er så lang, men åh, hadde vært så verdt det, jeg har så lyst, jeg har så lyst, jeg har så lyst. Så vil jeg nevne den nye veska mi. Det her er en veske jeg kjøpte meg på Fretex i Jessheim.
når vi var der sammen med Helle, noe som en annen favoritt den måneden her, at vi var i Jessheim sammen med Helle. Det var så koselig å se Helle igjen, og bare ha en dag sammen med henne, spise lunsj og kose oss. Og så fant jeg jo den veska her på Fretex, noe som jeg bare, jeg falt så for den. Jeg tror jeg betalte 70 kroner for den. Og jeg har lett etter en sånn liten veske kjempelenge, som på en måte kan bli min nye bestevenn, fordi at den andre veska jeg har, den er veldig, veldig fin, og jeg er fortsatt veldig glad i den, men den er så stor, så jeg ville ha noe som var litt mindre, og den her passet perfekt. Så hadde vi også en dag tidligere i måneden, vi var inne i Oslo, og fikk lov til å være med og se på at Grim var på latter i Oslo, og gud, så utrolig gøy. Det var første gang jeg var på stand-up show, og det var jo så moro. Og Grim var så flink, og bare det å treffe Thea, Grim og Lilja var bare sånn, drøm som har gått i oppfyllelse. Og nå er vi jo på vei til dem når dere ser den her, eller vi har kommet fram, har vi. Når dere ser den her, så er vi hos Thea og Grim i Bergen, og det var bare så utrolig gøy at de ba oss med, og at vi fikk lov til å komme på latter og se. Det var kjempe, kjempegøy. Av apper denne måneden, så har jeg likt veldig godt en som heter Prisma, og det er en sånn som at du kan gjøre bildene dine om til sånne små kunstverk. Jeg la ut på Instagram blant annet et av øyet mitt, og så la jeg et av meg og Pia sammen. Jeg prøvde å begrense meg, for at jeg ble plutselig veldig hektet, så jeg sånn, prøvde å ikke legge ut alt for mange penger. Men det er i hvert fall veldig gøy å sitte og holde på med å ta et litt sånn kunstnerisk bilde, og så liksom legge det over i den appen, sånn at du får det som ordentlig kunstnerisk bilde. Det var gøy. En annen ting jeg har gjort den måneden her, som jeg ikke hadde forventet å gjøre, var at jeg var med å spille film. Det er en annen YouTuber som bor her i Moss, som ordner og styrer med film. Hun lager masse film, og hun søkte etter statister, og jeg bare sånn, jeg vil være med! Og fikk lov til å være med. Jeg kan ikke si så mye rundt hva jeg gjorde og sånne ting, på grunn av at jeg kan ikke røpe noe om filmen. Det eneste jeg kan si er at det var kjempegøy å være med, og jeg hadde gjerne gjort det igjen, og jeg fikk egentlig bare med, altså jeg fikk bare lyst til å gjøre sånne ting mer. Om ikke å være statist, så altså, dere kjenner jo meg, dere vet jo at jeg har en liten skuespiller i magen som gjerne vil ut og bare spille i filmer og teater og tjohei. Så det var, ja, ta helt av med en gang. Men i hvert fall, det var i hvert fall veldig, veldig gøy å være med på den filmen, og bare det å få se litt hvordan man lager sånne litt større produksjoner av filmer og sånn, var kjempeinteressant. Og så veldig morsomt ut. Jeg kunne faktisk tenke meg å gjøre det en gang selv, og det å liksom lage en sånn ordentlig film, skrive et manus, få folk til å spille inn, liksom kanskje gjøre det om til en serie for eksempel, hvem vet, ideene bare tyter ut av meg her, så det hadde vært veldig gøy. Sånn helt til slutt så har jeg lyst til å snakke om min favoritt-youtuber. Jeg vet at hun har vært favoritt-youtuberen min før, men jeg nevner henne igjen. Mathilde Bakken. Kjære, kjære Mathilde. Du er så utrolig fin. Altså, hun har lagt ut en video den måneden her, hvor hun prater om, for hun hadde tatt en litt lengre pause fra YouTube, fordi hun trengte det. Jeg linker selvfølgelig videoen hennes under her, fordi den synes jeg dere skal gå og se på. Mathilde er så utrolig modig, som sitter og lager videoer om det hun gjør, og snakker om det med å være psykisk syk og sånne ting. Altså, hun er så tøff som gjør det, og jeg er så glad for at jeg ser på de videoene hun lager om det her, eller at jeg ser på henne i det hele tatt. Og jeg har treffet Mathilde, og Mathilde er en kjempesøtt jente, og hun er så utrolig koselig, at det bare sånn, selv om jeg bare treffer jo en gang, så har jeg sett på videoen hennes og sånn, og jeg har blitt skikkelig, skikkelig glad i henne, liksom. Mathilde er en jente du blir kjempefort glad i, og jeg bare, all ære til deg, Mathilde, som legger ut videoer om det her, og som snakker om det, og som gir temaet en stemme, for det er så viktig. Så vær så snill, gå og se på videoen hennes hvis ikke dere har sett den, for den er kjempefin, og det er et viktig tema å prate om. Så to tomler opp til deg, Mathilde.
Det var favorittene mine den måneden her. Legg igjen en kommentar og fortell meg hva dine favoritter den måneden her er. Så kanskje jeg får noen tips om ting jeg kan prøve ut og ha i favorittene mine neste måned. Hvem vet? Tusen takk for at dere så på. Fortsett å følge med vloggene og sånne ting. Vi er jo på roadtrip, og vi har det kjempegøy. Det vet jeg. Jeg ser inn i fremtiden. Så ses vi i morgen. Ha det!